I dag var jeg heldig og fikk se paringsleik mellom to aurora sommerfavler. Den heter Antocharis cardamines på latin. De hvilte seg innimellom og flau opp i lufta. Noen ganger satt de stille, og så fortsatte de litt. I bakgrunnen hører du blant annet en løvsanger. Og plutselig kom det ei annen ho som blanda seg inn. Og her sitter de to hoene. Og så fortsatte de videre med leken. Han og ho. Dette er henne. Og sånn ser hun ut på undersiden av vingene. Og dette er han.